Nå har vi holdt på i tre videoer med å forberede det vi nå skal gjøre, nemlig å koble webhotellet vårt opp til Google Search. Jeg har en lenke her under netthandel, så har vi altså en underside her. Og her ser du Google Search Console. Du klikker på denne, og så må du klare en e-post. Start now, står det her. Her har jeg mange forskjellige kontoer hos Google, og nederst står det bruk en annen konto. Så står det opprett konto her, så da vil jeg lage altså en helt ny konto, sånn at jeg ikke blander noe av det jeg har gjort med andre nettsteder med det jeg skal gjøre nå. Så hvis jeg nå tar fornavnet mitt og etternavn, fyller ut her, skal du se. Så lager jeg et brukernavn for denne. Webnode-kurs heter denne, og Gmail. Og så må jeg opprette et passord for denne. Og det jeg pleier å gjøre, det er at jeg bruker print screen-funksjonen. Hvis du ikke har det, så er det veldig greit å skaffe seg det. Hvis ikke, så skriver du nå ned dette nye. At du har fått en ny e-postadresse her hos Gmail. Og at du har skrevet inn passord. Så det jeg kan gjøre her, det er å ta og sette inn en tekstboks. Og så kan jeg skrive inn passordet her. Så hvis du ikke har den muligheten til å lage en screenshot, sånn som jeg har gjort, så tar du selvfølgelig og skriver dette ned. E-mailadressen din, og så passordet ditt. Jeg bare lukker denne, og så går jeg til neste. Så er telefonnummer, det er valgfritt, men det kan jeg føre inn her. Fylle inn disse forskjellige tingene, som er så veldig spennende. Bekreft nummeret ditt, og da må jeg ha mobiltelefonen klar. Så nå har jeg fått en kode fra Google, og den skal jeg skrive inn her. Og da har jeg skrevet inn den, så bekrefter vi. Så er det litt informasjon. Jep, den er grei. Og så leser vi gjennom her, og så gir jeg godtar, vilkår og betingelser, og så oppretter vi denne bekreft. Så da har jeg fått altså min Google account. Så kan jeg gå tilbake her, og så tar vi en gang til og klikker på denne her lenken, så får vi den i et nytt vindu her. Og så er det start nå. Og siden jeg nå er innlogget, så har jeg kommet rett til siden min. Så nå må jeg finne en side som jeg ikke har gjort dette på før. Og da går jeg til alle mine forskjellige prosjekter her, så bare velger jeg en. Så her har jeg en som heter testtid. Jeg kan jo ta den. Og der står navnet også, ser du, nettnavnet på den. Og det får jeg her oppe også nå. Og for å gjøre den aktiv, så må jeg selvfølgelig publisere den. Og klikke på lenken. Så kommer den her oppe, den heter test1059webnode.com. Klikke her og kopiere denne, hold ned Ctrl og C, eller høyreklikk og kopiere. Så går jeg på Google-kontoen min. Her var velkomstbildet. Ctrl og V. Så nå setter jeg inn en helt ny nettside. Add property. Så sjekker han om han er riktig, og det er han. Og da skal jeg gå ned til HTML-tag. Så her får jeg en kode. Her ser du en lang kode med mye rart. Klikke her og holde nede og få kopiert alt dette. Ctrl-C. Så må jeg da gå opp på den testsiden min på redigeringen. Den lukker jeg da. Så går jeg her på sider. Jeg lukker denne. Og så har jeg bare en side, den heter videokurs. Veldig oversiktlig og greit. Og så her ser du når jeg klikker på SEO-en, så kommer altså titlen inn, som jeg ikke har noe enda. Så jeg kan kalle den for sykkelmannen. Og så heter nettadressen er home. Metabeskrivelse. Det kan vi fylle inn her, bare som vi har det. Jeg liker sykler. Og vi har fylt inn alt her, metasøkeord, sykkel. Og så kommer tilpasset HTML i toppteksten. Da tar jeg ned Ctrl og V, så får vi den inn. Så kan jeg lukke denne, og så publiserer jeg. Så kan jeg lukke her, så åpner jeg opp denne siden, og så bare verifiserer jeg den. Du må bekrefte siden her, og få den opp sånn som den altså ser ut på nettet. Så går jeg til denne her igjen, og så kan jeg nå da bekrefte denne. Nå er det jeg som er eier av denne. Go to property står det her.
Og så får jeg opp en oversikt, hvor jeg da etter hvert nå da kan komme inn og så se om siden min blir besøkt, hvilke sider som blir besøkt, til man kan gå på land. Så dette er et greit gratis system. Dette hjelper Google da med å finne min nettside. Got it, står det her. Så går jeg bort til menyen her borte, så står det her altså forskjellige menyer. Overview, det er det som vi er på nå. Performance, da kan jeg altså se hva slags besøk jeg har hatt. Det kommer en forklaring her nede i høyre hjørne også. URL inspections, det har du her. Så kommer noe som heter sitemap. Og det jeg skal skrive inn her da, det er bare sitemap, sitemap. Dot, punktum, XML. Sitemap XML. Submit. Det betyr at nå vil Google og hente ut alle undersider som måtte ligge der. Altså vi har hovedindekssiden, og så kommer alle undersidene som butikk, olivenolje, balsamico og så videre. Det som du også har. Og sånn at Google nå lager et system, som vi kan si på norsk, den kravler gjennom hele nettstedet ditt og ser på alle forbindelser, sånn at kunden skriver inn et søkeord på noe av det du selger, og søkeord som du da har lagt inn på dine sider, så går det raskere for Google å finne det. Så dette er et sidekart, kan du godt kalle det for. Submit. Got it. Da er det gjort. Men her står det at man kunne ikke få tak i noe kart. Du vil få opp en bekreftelse her på at statusen din er ok. Så da har vi gjort det vi kan i denne omgang for at kundene våre nå i løpet av 2-3 dager kanskje finner vår nettside litt høyt hvis de skriver inn ditt produkt, for eksempel for meg, olivenolje.